Det begynte med at vi fikk en oppgave på skolen, da vi skulle fortelle om hva som var viktig for oss. Da var det jo mange ting. iPhone er jeg glad i, jeg er glad i familien min, venner, og i hester. Men det betydde egentlig ikke noe, for det som er viktigst, det er jo Jesus. Så skal vi fortelle det. Ja, vi skal da starte med å si litt fakta om Jesus. Jesus, da han ble født, så var han allerede sett på som en stor frelser. Gjeterne så ute på marka, kom jo, og de så han, og så priste de Gud. Og så fikk han dyre gaver fra de mennene som kom. Men Jesus hadde jo ikke gjort noe. Han var jo egentlig bare et lite. Ja, når det gjelder gaver, det skal få lov å åpne ved kirkekaffen. Ikke før. Kirkekaffen skal få åpne det. Tusen takk. Tusen takk. Ja. Helbredelse, evangelium, og det traff sikkert oss i hjertet. Vi skal synge litt til det plass for dere. Hos dere. Lead me to the cross where your love
When troubles come and my heart burden me, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You Du er den som løfter oss opp. Om vi er lite barn, eller om vi er gamle, så får vi lov å kjenne det at du er nær oss, at du elsker oss, og vi tar hånd om våre liv. Det takker jeg deg for, Jesus. Første spørsmål. Hva heter disippel som forrådte Judas? Nei. Judas forrådte Jesus. Velsigne hver enkelt giver. Amen. Og så begynner de gamle som sitter her som begynner først. Og så følger vi sånn.